Brakte ting. Denne delen av kurset handler om vrakdykk i sammenheng med fritidsdykk. Identifisere eierskap til objekter funnet i havet. Vite hva som må gjøres for å forebygge uhell. Finne ut hvilket utstyr som er passende for denne type dykk. Lære mer om passende teknikker for å besøke et vrak i forskjellige forhold. Dykkere og vrak. Dykking på vrak er en av aktivitetene som dykkere over hele verden setter mest pris på. For noen er dette stor lidenskap. Grunnen til dette er at vrak byr på store dykkeopplevelser og kan være gode studiemål. Skattejakt eller samling av artefakter skal aldri forekomme. Det er veldig sjeldent å finne et urørt vrak, og dersom du skulle finne noe, vil det sannsynligvis ikke tilhøre deg uansett. Et annet interessant aspekt ved vrakdykking er marinbiologi. Et vrak gir en ren struktur som vannlevende organismer kan kolonialisere. Noen gamle skip har blitt renset for potensielle forurensede stoffer, for så å bli senket med vilje for å gi grobunn for marint liv. Fjerning av objekter. Det er viktige grunner til at man ikke skal ta med seg noe fra et vrak. Den første grunnen er at man setter seg selv i fare ved å ta eller bevege på deler av vraket. Videre er det nødvendig å ha spesifikk trening i søk- og hevteknikker. Det er også etiske grunner til å avstå fra dette. Ved å fjerne noe, hindrer vi for alltid at andre dykkere kan få observere det vi har sett på det stedet hvor det ble funnet. Den tredje grunnen er juridisk. Dette er et tema i internasjonal lovgivning. I noen land er det slik at den som finner noe i havet, blir dets eier. I andre land er det ikke slik. Du må gjøre grundige undersøkelser i forkant for å sikre deg at en bergingsoperasjon ikke er ansett som ulovlig av myndighetene. Det er nyttig å huske at i tillegg til den opprinnelige eieren, for eksempel eieren av skipet, kan også andre ha krav på eierskap til tingen, slik som forsikringsselskaper, bergingsfirmaer og lignende. Gjennom internasjonal konvensjon forblir alle militære vrak eiendommen til landet hvis flagg de seilte under. Så er det lokale regler, som kan også gjelde selv om de motstrider med nasjonale lover. Til slutt kan vrak av historisk viktighet være beskyttet av strenge bestemmelser. Forberedelser og farer. Det er viktig å samle inn informasjon om hva vi vil finne under overflaten. Dette gjelder også de mer velkjente vrakene, siden det gjør det mulig for oss å identifisere de mest interessante delene av vraket og potensielle farer. Skarpe ting er en av disse farene. Rustent jern, treverk og tilvekst kan forårsake skader. Det er best å bruke en heldekkende drakt og tykke hansker. En annen typisk fare ved vrakdykking er det å sette seg fast på en av de mange skarpe gjenstandene eller utstikkerne, eller vikle seg inn i et av nettene som ofte dekker et vrak. Dette er hvorfor det er viktig å ha passende utstyr. En ofte oversett fare er ustabiliteten i selve vrakstrukturen. Mange vrak faller sammen grunnet korrosjon forårsaket av havet. Dykkere som beveger seg over vrakene kan gjøre at metalldeler faller av. Andre farer kan komme fra marint liv. Vrak er ofte store strukturer og gjemmested for en mengde skapninger,
Noen av disse kan bite eller stikke om de berøres ved uhell. Vær forsiktig hvor du plasserer hender, føtter og knær. De største farene oppstår ved å penetrere vraket. Hvis du allerede har deltatt på vrakdykking spesialitetskurset, kan du vurdere å titte inn i vraket, men bare hvis forholdene er utmerkede og hvis området er stort og godt opplyst. Det har forekommet mange ulykker på innsiden av vrak. Penetrering av vrak er en dykkeaktivitet som er potensielt farlig, og det er kun grottedykking som innebærer en større risiko. Vent med dette til du har nok trening og erfaring. De største farene på innsiden av et vrak er tap av retningssansen, mangel på direkte adgang til overflate, trange passasjer, objekter eller deler av vraket som faller når dykkere passerer, samt plutselig grums i vannet som innebærer tap av sikt. Utstyr og dykking. Det spesifikke utstyret for vrakdykking inkluderer en kraftig dykkerlykt, en undervannstavle med myk blyant og viskelær og kompass. Husk at avlesningen til kompasset kan bli kraftig påvirket av metall i nærheten. På PSS Wreckdiving-kurset vil du lære hvordan bestemt utstyr brukes, slik som et annet trinn festet til en langslange på minst 2 meter, samt andre nyttige ting. I tilfelle du vikler deg fast i en line eller kabler på et vrak, bør du bære med deg forskjellige typer kutteverktøy, for eksempel en skarp kniv og en linekutter. En knipetang egner seg til å kutte over strømkabler. Hvis du må gjøre målinger, er det en god idé å ta med en oppmålt line. Den kan også brukes som en veivisningsline, lagt ut fra baugen til akter hvis vraket ikke er veldig synlig. Markeringsliner, satt sammen av en bøye, en line og en vekt, er også nyttig for vrakdykking. De brukes til å markere et interessant punkt under vann. Hvis vraket er godt kjent, vil det under briefingen gås gjennom detaljer som spesielle deler av vraket, selve ruten og åpninger. Ta gjerne notater av dette på undervannstavlen. Det kan komme til nytte under dykket. Vrakdykket i Advanced-kurset gjennomføres på den ytre delen av vraket. Du må vurdere potensielle farer, identifisere de mest interessante punktene og tegne et kart over vraket. Gå ned til bunnen, vanligvis ved å følge en fast markørline, mens du følger nøye med på oppdriften din. Dykk rundt vraket og noter ned noen detaljer på en side av undervannstavlen din. Pass på å ikke overse viktige detaljer som kan hjelpe deg å finne mer informasjon om vraket. Du bør prøve å vurdere den generelle tilstanden til vraket, hvor gammelt det kan være, hvis det er laget av tre eller metall, eller om det kan identifiseres eller ikke. Mens du hele tiden holder deg på utsiden av vraket, bør du prøve å identifisere potensielle adgangspunkter. Det er flere måter å navigere et vrak på. Vrak som er stort sett intakte og i god sikt, kan utforskes ved å svømme langs skroget. Men du vil trenge referansepunkter dersom vraket har blitt brutt ned av havet eller befinner seg i dårlig sikt. Noter disse referansepunktene på tavlen mens du svømmer. I situasjoner med begrenset sikt er det best å bruke en veivisningsline. Den starter ved ankeret til dykkerbåten eller markørlinen. Mens du utforsker vraket, må du notere måten vraket ligger på, eller hoveddelene av skipet dersom det er i deler, og holde telling på antall sparkesykluser, slik at du kan anslå størrelsen. Ved å bruke notatene vil instruktøren be deg skissere et kart over dykkestedet. God dykking!